Endelig er tiden kommet. Det er vår, og vår, det betyr én ting I den lille dyrehage. Slangeslipp. Slangejungelen, det er et helt unikt konsept. Bak de dørene her sånn, så kan du gå inn I en egen liten regnskog. Det som spesielt her at når du kommer inn, så lever slangene helt løst, helt fritt, så du må faktisk gå rundt sammen med dem. For første gang I år, så skal vi slippe ut 17 ulike kvelerslanger I slangejungelen vår. Det offisielt vår, offisielt påske, så da det bare å komme da, gå på tur I slangejungelen, hvis du tør.